I 2012 så tegnet jeg opp logoen til The Free Mind Culture. Jeg visste ikke om det skulle være plateselskap, filmselskap. Jeg ville bare gjøre et eller annet. Jeg ville være en kreativ person. Men etter hvert når jeg på en måte begynte å vokse og på en måte så mer rundt meg, så bare følte jeg at det her kan bli noe mer enn bare meg. Det her kan jeg dele med mange andre. Jeg kan dele med unggutten på Østkanten som på en måte har lyst til å bli rapper. Eller jenta på Aker Brygge som har lyst til å bli danser. Å være kreativ er faktisk noe av det beste man kan være.